Jeg tror egentlig aldri jeg skjønte hvor ille det var. Skjønte at det var ille, men kanskje ikke så ille som doktoren sa. Did I expect his life to change? Heck yeah, I thought it would change. And this was a very unique and severe injury. Da tenkte jeg at nå er det ferdig. Nå skal ikke han kjøre snowboard mer. Jeg startet med snowboard fordi at søsteren min, hun kjørte snowboard, og så spilte jeg ganske mye PlayStation-spill. Jeg var 3 år når jeg fikk mitt første snowboard og ble introdusert til bakken. Jeg ble ganske sur med en gang jeg kom i bakken, for jeg trodde det var like enkelt som å spille. Så jeg kjørte en halv dag og burde med snowboard, liksom. Nå ville jeg ha tilbake skiene mine. Og så kjørte jeg ski et halvår, så ville jeg kjøre snowboard etter det, og da var det greit. Jeg husker ikke når jeg først hørte om Markus, men jeg så Markus før man visste hvem Markus Kleven var, fordi jeg var på Stryn. Og så var det en sånn liten rakker. Jeg tror ikke han en gang kunne svinge og kjøre nedover bakken på egen hånd, men han... Faren han kjørte på ski med han nedover bakken, og så kom de til et hopp eller en boks, og så da slapp han Markus, og så kjørte Markus alene og gjorde triks, og så kjørte videre, og så kom faren og så hjalp han videre ned til heisen. Det var vel cirka rundt 8-9 jeg begynte å skjønne litt mer ut av triks på snowboard. Han skjønte jo at her skjer det noe. Her er det noe helt unikt. Det var vel når jeg var 13 og så var på Vili, der jeg landet første trippelkorken. Så var det liksom, da hadde jeg gjort noe stort for meg selv, og har på en måte bevisst at jeg klarer trikset på en måte. Det var vel bare liksom en håndfull av de aller beste kjørerne i verden som hadde gjort trippelkork før denne tiden, da. Det var jo bare spørsmål om tid når han skulle virkelig slå igjennom. Første året oss var i Aspen på X Games, og gikk jo egentlig inn i den konkurransen uten noe mål og mening. Det var bare der for å kjøre snowboard og bare se hvordan det går, egentlig. Next to drop in, Markus Kleven. That was steezy. Kleven! What? That was a quad, ladies and gentlemen. History is being made, Brando. My goodness! This 17-year-old has taken buttermilk by storm. Wow, that is definitely going to be a first place run. Let's hear it for Markus! Reise fra der med ett gull og ett sølv, det var jo ja, helt utenkelig. Og det var en skikkelig bra boost for resten av kjøringen min, egentlig. The other night was X Games Big Air, and I managed to snatch second place. And now to get the gold in slopestyle, I'm beyond hyped about it. Nå har han både skillsa og han har erfaring. Det har klaffet, nå er det liksom... Nå er det bare å flytte seg til siden og komme Markus i resebilfart forbi her. Da ting begynte å klaffe, og så begynte det bare å falle på seg. Da var det alltid hver eneste konkurranse, så tenkte man, Markus, man må slå for å vinne. Men plutselig så ble alt snudd på hodet. Vi hadde trening i Dewtour, det her var i 2018. Til konkurransen så var det plutselig stopp, og plutselig så hørte vi at det var Markus da, som hadde krasjet inn i railen. Det var det siste railen, det var en shootout til en transfer rail på siden om du ville hoppe over til den. Så landet jeg på railen,
og kjenne at det sklir alt for mye mot den reilen som står ved siden av. Så ja, kjører jo rett inn i den andre reilen med kneet mitt. Marcus's injury was not a common knee injury. What Marcus came in with was something very different indeed. His was like the worst knee fracture I think I've ever seen, and I've seen a lot. Se for deg det. Den lille kneskålen i 100 biter. Det jo helt sinnssykt. Nothing really prepared me for when I finally got into Marcus's knee and saw what was actually there. Det krateret som åpnet seg da de snittet opp huden for å operere det kneet. Det var jo helt most og helt knust og hadde masse splinter som sto rett opp. Og det å så se det uttrykket til Dr. Hackett når han så ned på det kneskåla og så på Marcus og så på meg og ristet på hodet. I don't think I can fix this. This is like a bowl of cornflakes that somebody crunched up with their hands. Like there's nothing to fix here. I was very, you know, a little scared of it when I first looked at it. Da tenkte jeg at nå det ferdig. Nå skal ikke han kjøre snowboard mer. This is just not fixable. There's too many pieces, there's too many chunks, they're too small. Like, there's no way that this is ever coming back together again, and a lot of places would have just taken those pieces out. Hvis dette hadde skjedd i Norge, så hadde de mest sannsynlig bare fjernet de restene etter den kneskåla, og så hadde han måttet leve et liv uten kneskål. Det hadde vært ganske punktum for hans karriere. I had a very good assistant with me, but I needed, like, the best assistant, and so fortunately one of my partners heeded the call, Dr. Randy Viola, and he came in and helped me out, and basically I opened up a set that we very rarely use of little teeny tiny screws and just started taking these small pieces and you know, he would try to hold these pieces together and then I would put a screw in and it was just one after the other making this gravel back into a stone again. I forget exactly how many screws, but I think it was 24 or maybe even 27. It was in the mid 20s, which is like unheard of. Is it painful? So bad. Did I expect his life to change? Heck yeah, I thought it would change. You know, I was hoping he would walk again. I was hoping maybe he would snowboard again for fun, maybe with his friends someday. Så jeg ga han det løftet umiddelbart når han våkna opp om at han skulle klare å kjøre snowboard igjen, men at vi først måtte lære å gå. På Stedman-klinikken så hadde de sagt at de forventet opp mot 2 år. Før han var fullt tilbake. Så vi prøvde å være offensive for Marcus sin del, fordi å se 2 år frem i tid er ganske langt, og det kan være ganske demotiverende. Så vi satt oss korte mål. 3 måneder med mer bevegelighet, 6 måneder skulle klare å gå, sykle, skate, snowboardhopp etter 1 år. Ta, ja. Siste, strekk.
kan kjøre snowboard med sånn i bøy. Ja, han kan jo, ja. And he started sending me like some little video clips of him riding. Just easy, like not even, like barely snowboarding down the hill. And I was like, wow, he's back snowboarding already? That is amazing. It's crazy. Goddamn. Fucking love snowboarding. So happy. All smiles today. I'm 20, done with my teenage years. New chapter. Just gonna snowboard, have fun. And get my leg ready, my knee. For a crazy next season. Marcus Cleveland, as you said off the top, this event essentially made for him. Marcus Cleveland, sitting in second place, blow our minds, Marcus. Are you actually kidding me? Så når han da kommer ett år senere tilbake og med en gang gjør de sykeste triksene igjen, som om han aldri har vært skadet, for å liksom være usikker på om han kan kjøre snowboard igjen resten av livet, så er det er jo egentlig på en måte et mirakel. All of that hard work that he did is paying off, and then he's coming back stronger than he was before, doing harder tricks. Top of the podium in X Games, it's crazy. Are you kidding me? A 98, a 96 overall? That's unreal. Diverse World Cups, du har VM i fjor. De gjør ting som ingen andre har gjort før, på en måte ingen andre har gjort før. Det hadde jeg aldri trodd. Den skaden var jo barnemat for han. Det var der liksom var oppe i hodet mitt. Markus er 100% verdens beste snowboarder nå. Det var mye bra som skjedde i fjor. Det kunne vel egentlig ikke endt bedre. Og satser på at det skal gå like bra i år. Må bare være fokusert og være klar for alt mulig rart, egentlig. Når vi reiser til Beijing, så er nok alle på startlista tenker at Markus er den du må slå for at du skal vinne. Jeg gleder meg til å stikke til Beijing. Det blir vel det blir bra. Jeg satser på at coursen og alt det der er bra lagd, så jeg slipper å klage på noe spesielt. Men ja, jeg gleder meg til å få en ny sjanse og får gå som det går, men jeg håper det går bra. Man kan nesten egentlig si at så lenge han ikke fucker opp, så har han veldig stor sjanse for å vinne.